Jan Tore Kjær, det ble tap mot Stavanger i dag. Ja, vi stiller ikke opp til kamp, og vi blir ydmyket på hjemmebane, og det er uholdbart. Hva er det du ser som gikk feil? Vi er ikke med fra starta. Vi er avventende. Det er halvveis. Det er to perioder skytter vi 10 skudd på mål, og det er ikke et Vålerenga-lag verdig på hjemmebane, og her må det skje noe. Hva er det som må skje for å rette opp det som... Det skal jeg ikke ta her nå, men nå må alle gå i seg selv, og så må vi på kontoret, administrasjonen og trenere alle, vi må ta noe grep. Hva må gjøre? Ja, vi må gjøre noe. Vi kan ikke fortsette sånn nå. Vi har ingen selvtillit, ikke noe vilje, ikke noe tæl, det er liksom ingenting som stemmer. Og ja, det er svart over hele linja. Og neste kamp er da mot Kongsvinger. Hva må gjøres kort tid innen den kampen? Den kampen skal vi bare vinne. Begynne med det. Så får vi ta og gjøre grepet etter hvert.